Da vi tilbake med webinar 2, del 2 om integrert behandling. Og temaet hvordan spille hverandre gode, og vi skal fortsette med hvordan samhandle med andre. Ja, ja for det i forrige webinaret nå, så var vi veldig mye på strukturer og sånne ting. Hvordan organisere dette her. Sånn at vi har mulighet til å få det til. Det som er vanskeligere av og til å beskrive, det er jo liksom alle de andre tingene vi gjør. Det som jeg her har valgt å kalle for myke betingelser. Så hvordan spiller hverandre gode på det? De myke betingelser man bruker for å gjøre det. Og et av utgangspunktene der er jo det å se på samarbeidspartnere som kolleger. Det var noe jeg begynte med for mange år siden. Jeg jobbet i spesialisthelsetjenesten. Og så hadde jeg kolleger i spesialisthelsetjenesten som gikk over til kommunen. De var de samme folkene, men det var nesten da som at de ble til slags sånn motparter. At nå er det liksom, hva skal dere gjøre, hva skal vi gjøre? Men det var de samme folkene. Så da ble øvelsen der, det var fortsatt mine kolleger. Vi er fortsatt i samme båt, og vi driver fortsatt på med de samme tingene. Og vi har et felles prosjekt her. Så det er liksom grunnholdningen der. Så er det jo litt sånn at hvis det da likevel bytter, så er det ikke sikkert at det er kollegaen min i kommunen det er noe galt med. Det kan hende at han har en annen arbeidssituasjon enn jeg er klar over. Så det gjelder litt å vite hvilke type arbeidsbetingelser er det våre samarbeidspartnere jobber under. Det blir så lett å kunne bli sint og frustrert uten å satt oss inn i dette her. Sånn en klassiker er jo det at man i spesialisthelsen sier nå må dere fra kommunen finne bolig til denne brukeren, pasienten. Det er veldig greit å vite da at jeg er helt sikker på at den i kommunen som jeg samarbeider med, er helt enig at han burde fått en bolig. Men fordi han blir kommune, så er, det ikke, så er det andre deler av kommunen som styrer boligsituasjonen. Bare å vite sånne ting, tror jeg gjør at det blir et sånn bedre samarbeid. Å forstå det. Og da kan man bli mer på et lag sammen med det. Ikke at det, dere må gjøre det, eller nå må dere holde tak i dette, og så videre. Alle de tingene man sier. Hvordan blir man kjent med arbeidsforholdene til de i kommunen? Nei, det er jo å spørre det da. Ja, være litt ikke mer enn det altså. Så at man må møtes. Ja. Men så er det å være litt nysgjerrig på det, og faktisk bry seg litt om hvilke type betingelser er man jobber under. Ja. Ja. Så det er veldig enkelt, men man må jo ta seg tid til å gjøre det. Mm. Det tar ikke alltid så lang tid, og vi liker jo å snakke om hvordan vi har det hele gjengen. Så hvis man spør, så får man gjerne svar. Og kanskje man til og med får et spørsmål tilbake. Hvor er det hos dere da? Ja. Så kan de forstå mer av det. Mm. Så det er veldig enkelt, men det er veldig viktig. Og det blir ofte underkommunisert hvor viktig det er å kjenne hverandre. Mm. Da får jeg et sånt eksempel. Dess mer vi sender e-mailer og poster og ikke møtes, det er vanskeligere blir det å få til dette her. Så fysiske møter er viktige? Fysiske møter er viktige, ja. Tenker jeg. Ja. Man skal samarbeide tett i mange år som fysiske møter. Men også generelt. Så kommer man et godt stykke på vei med sms og telefoner. Sant? Hvis man samarbeider med noen, og man har vært ute i samme kommune, jeg har vært ute hos pasienten, så det er av og til å sende en melding. Hei, jeg har vært hos vår felles. Det går fortsatt kjempebra. Mm. Og ikke bare ringe når det går veldig dårlig, og nå må noen snart gjøre noe. Mm. Nå, sant? Det er bra. Og hvis en telefon er vekk, så trenger det ikke være lange. Det er sånn, hei, kort innpå. Vil du bare si hva det er med der? Ja. Ferdig. Mm. Så jeg har tro på de der møtepunktene over på telefonen, altså, med jevne mellområd. Det trenger ikke være så mye. Nei, kjappe oppdateringer. Kjappe oppdateringer. Viser at man tenker på hverandre. Mm. Viser at man regner med hverandre. Viser at man er et team. Det er tingene der. Det er jo disse oppdateringene man har gjerne i fakta- og CT-teamene med tavlemøter. Ja. Hvor man har sånne korte seanser om morgenen
med de, hvor man går igjennom de som er i mest ustabil fase, og gir hverandre liksom det korte statusoppdateringen. Ja, veldig viktig. Mm. Ja. Ja. Så har jeg også tenkt her, jeg har skrevet inviter inn på vaktrommet. Det grunnen til at jeg har skrevet det, det var at vi begynte i Rop Vestfold for 10 år siden. Da kjente vi ikke så godt i akuttpsykiatrien. Så hadde vi med oss pasienter, eller skulle møte pasienter som innlagt i akuttpsykiatrien, banket på døren. Hei, jeg har bare ventet ut på gangen der, så kommer han og er klar. Vi gjorde det noen ganger, før plutselig en dag så var det noen som sa, hei, kom inn på vaktrommet det. Poenget mitt er den følelsen jeg fikk da, når jeg kom inn på det vaktrommet og satt og snakket med de der, og ikke var bare en besøkende på gangen. Da var jeg, følte jeg meg mer inkludert som en samarbeidspartner for akuttpsykiatrien i dette tilfellet. Mm. Og det ble viktig å ta med seg den kunnskapen, og å passe på å invitere en andre, hvis de kommer forbi vårt sted og vårt kontor. Ja. Dra det inn og si hei, så hyggelig å se deg. Vil du ha en kopp kaffe? Bare de der tingene der. Være, alltid passe på at folk føler seg velkommen når de kommer. Mm. Det kan man jo ofte merke når man er forskjellige steder, hvor velkommen man føler seg, hvor inkludert man er. Mm. Men det skal ikke så mye til. Det er bare å ikke gå rundt og nei, jeg er busy, jeg har ikke tid å snakke. Sånn. To ord kan være nok. Hvis man er veldig busy, så sier jeg hei, skulle jeg gjerne ha det inn på kaffe nå. Men det er på vei der. Mm. Bare de tingene der. Det er med å smøre systemet. Ja, ja, så tenker jeg det med vaktrom og sånn eksempler med akuttpsykiatrisk avdeling, da, så tenker jeg jo dere sitter jo på sånn uvurderlig kunnskap om pasienten. Ja. Som jeg vil jo tro at det er helt nødvendig å ha med seg vurderingene for de også. Ja, jeg vil være enig i det, at det er i hvert fall en enormt stor fordel. Ja. Og det er mye lettere når jeg kan sitte på vaktrommet der, og så plutselig så kommer en legen forbi som en, hei, det er en annen sak. Jeg trenger ikke akkurat den jeg er for. Så hold deg for å oppdatere på den måten. Bruke de anledninger man har til å oppdatere hverandre, tenker jeg. Ja. Så det neste der er å gå på besøk. Det gjorde vi litt når vi begynte å være sånn for 10 år siden. Det er ikke så ofte vi får tid til det, men da hadde vi litt for lite pasienter, for det tar tid å bygge pasienter. Så da begynte vi med å gå på besøk til samarbeidspartnere. Det kunne være kommunen eller en poliklinikk. Men vi gikk på besøk, vi banket på døren. Sa hei, vi var bare i området. Så vi tenkte vi kom inn og si hei. Det var litt sånn nervepirrende. Vi hadde jo ikke noe agenda. Liksom? Ja, vi hadde ikke noe agenda. Da. Men folk syntes det var veldig hyggelig. De sa sånn, kom inn, få en kopp kaffe. Og så vi hva vi hadde der, og snakket litt med folk i gangene. Og så plutselig så dukket opp en ny sak der. Jeg hadde tenkt på det, jeg skulle snakke med dere. Jeg har en sak her. Vi kunne diskutere. Veldig uformelt og fint. Så det hender det, hvis jeg har litt tid, så inviterer jeg meg selv inn et eller annet sted. Bare for å si hei, det er så lenge siden jeg har vært der. Mm. Det begrenser seg selvfølgelig veldig ofte med tiden, men det er absolutt vel verdt det. Og av og til liksom, få en avlysning på en pasient som skjer, så kan man kanskje stikke innom det nærmeste kontoret og si hei. Mm. Igjen, det er bare å by på seg selv, ikke være så voldsomt formell, og høy på seg selv. Det er ikke noen sånn motsetning mellom å være flink fagperson og at du skal være veldig formell. Nei. Eller tvert om, vil jeg si. Mm. Ja. Ja, åpne døra har jeg vel sagt litt om. Det er forferdelig synd, jeg skjønner at det må være sånn. Men de få stedene der du bare kan banke på og gå rett inn, i stedet for alle steder du skal bli låst inn. Mm. For akkurat de låste dørene er en begrensning. Så jeg skjønner det er flere hensyn akkurat det der. Det er fint når det er åpne dører, du bare kan vandre inn og banke på et behandlerkontor, eller se om det er noe ute i gangen. Eller. Neste går på tilgjengelighet. Ta telefonen så fort du kan. Jeg hadde en stor uvane tidligere når jeg jobbet spesialisthelsetjenesten. Jeg ble ringt inn en telefon, merkantile tar imot en beskjed, legger i hyllen min. Det var alt for seg med å ringe tilbake. Det kunne gå et par-tre dager. Jeg vet ikke hvorfor det var sånn.
Det er så mye enklere å bare ringe med en gang det var tid. Og det tror jeg folk tatt pris på, da. At du ringer med en gang. Du får mye sånn kjappere. Min kjepphest har jo alltid vært dette med mobiltelefon. Kunne ha mobiltelefon tilgjengelig. Ja. For de som jobber som behandlere rundt omkring. Ja. For det med å kunne ha mulighet til å sende tekstmeldinger, ringe det opp senere. Ja, det er veldig viktig. I stedet for å ha et sentralbord som hele tiden skal formidle. Ja, jeg er helt enig. Og det ser vi jo når de vi samarbeider med. Det er mye vanskeligere når vi må til det sentralbordet. Kvir det litt mer, og så er det mer frustrerende. Så vet du ikke helt hvem som har ringt og sånne ting. Så. Kjapp melding, og det synes jeg om vi sitter i 2023. Vi lever jo med disse mobiltelefonene. Ja. Jeg tenker det kan være greit å bruke dem på jobb også. Ja, det kan nok være en fordel. Ja. Det siste da? Humor og humør. Ikke ta seg selv så alvorlig hele tiden. Men igjen så går det tilbake til. Hvis samarbeidspartner dine er kolleger, så tåler det en spøk også. Og igjen, altså, det er ikke sånn for det at man kan fleipe litt og sånn, at man ikke tar jobben selv alvorlig. Og så tenker jeg kanskje overfor denne pasientgruppa, ja. Så blir det vanskelig å jobbe hvis man er veldig selvhøytidlig. Ja. Veldig selvhøytidlig formell, da bør man kanskje ikke jobbe helt. Nei. Men det er viktig å le. Det er viktig å le. Mm. Ja. Jeg tror det kommer enda flere her. Det er litt sånn overlapp her. Jeg har nevnt det første. Så bare igjen, altså, det er mye bedre å møte folk ansikt til ansikt enn å få et brev på e-posten. Det blir noe annet. Når det blir vanskelig, om man har diskusjoner, for det skjer jo, det er jo ikke idyll hele veien. Når man da skal inn i den konflikten, sier med en kommune eller sånne ting. Det første jeg gjør, vi begynner i møtene. Vi skal jo samarbeide masse etter dette her. Så det betyr at, ok, nå har vi en sånn situasjon her, men nå må vi ikke kjøre oss helt ut og bli veldig vanskelig med hverandre og begynne å presse hverandre. Men vi skal samarbeide over tid. Mm. Så det er vel derfor jeg har sett det. Vi skal samarbeide igjen senere. Mm. En sånn reminder. Det er en reminder. Mm. Ja. Ja. Og så ligger det etter at når man møtes sånn som man gjør på denne måten her, så prøver man jo for vinn-vinn-situasjoner. At alle skal ha det bra. Mm. Ikke sånn at vi vinner og kommunen tapte, eller vi vinner og lar tapte, eller sånn. Mm. Vi skal... Det er da man får lyst til å samarbeide, når det blir vinn-vinn-situasjoner. Ja. Så gode holdninger har med seg. Da tror jeg vi har vært igjennom de der smørbrødlistene, egentlig. Ja. Ropende tørke. Ja. Basicen er jo det at man jobber jevnt sammen med folk. Pasient og samarbeidspartner. Ja. Da har jeg nevnt det med inntaksarbeid her. Det skal vi ikke gå så mye inn i her, tror jeg. Men det betyr det at når man begynner nye saker, så må man begynne sammen. Det betyr at når man får en sånn papirhenvisning, hvis man får det, så har man så mange dager på å sette i gang dette tiltaket, og da blir det veldig lett til at man begynner å jobbe med det alene. Så prøver man å koble på samarbeidspartner etter hvert. Av en eller annen grunn så er det ikke så enkelt. Det er akkurat som om man allerede kommer inn i en sånn arbeidsform. Mm. Så derfor er det så viktig, helt fra begynnelsen av fra første møte, så er dette her en sånn fellesprosjekt med de nærmeste samarbeidspartnerne. Ja. Ja. Og det, når jeg da sier dette ROP-nettverket, så er det også fordi at vi ønsker jo ikke skriftlige henvisninger. Vi ønsker å få tak i de brukerne der ute som kanskje ikke alltid er så veldig mye hjelpeapparatet. Men det er bare kommunene som vet om det. Så det ønsker vi at det skal være en lav terskel ring inn til oss, bare for å drøfte. Kan du bare kort si, Bård, hvilken gruppe mennesker er det dere jobber med? Er det noe sånn kjennetegn, eller er det noe de har til felles? Det er ROP-pasienter, da. Og
disse diagnosene sine, rus og psykiske lidelser og et lavt funksjonsnivå. Ja. Så er det jo, vi har noen som alle kjenner, som er svingdørspasienter, som svinger litt innom akuttpsykiatrien, lager masse bråk i kommunen. Nav vet veldig godt hvem de er, men de har prøvd å behandling, men det har aldri fungert, og så videre, og så videre. Jeg tror det er en gruppe som veldig mange kjenner igjen. Mm. En stor prosent av det. Så har vi en del der det er én hjelper som har veldig mye kontakt. But that's it. Og den hjelperen, det kan være i kommunen, det kan være en ruspoliklinikk, føler seg veldig alene sammen med den pasienten brukeren. For det er vanskelig for resten av systemet på banen. Så da er det veldig viktig å bli med og være med og bidra til at det blir et team, sånn som er illustrert over tid. Så det er den tredje gruppen som er vanskeligst å nå, og det er de som ikke vil ha kontakt med hjelpeapparatet, men som åpenbart har store vansker kunne gått av det, men som holder seg unna. Men som allikevel mange kjenner til. Kjenner til, om ikke annet, for at de synes det er veldig ubehagelig å se at de går der i gaten og tenker sånn, hvorfor gjør ingen noe? Altså, de får litt det der. Men når de er så sky selv, eller de kan bo i en hytte langt borte fra alle, så er det jo sånn at folk må jo få lov å være i fred. Men det er i hvert fall noe å være sikker på at de egentlig ønsker å være i fred. Mm. Det er en veldig vanskelig gruppe å jobbe med. Du må være veldig sånn, tålmodig. Men for oss i spesialisthelsetjenesten er det greit å i hvert fall vite om de. Da. Mm. Da kan vi begynne å kanskje prøve å oppsøke de og, ja, sammen med kommunen. Ja. Så det er de tre gruppene. Men den tredje gruppen er vanskelig å få tak i. Men derfor er det så viktig å ha mye kontakt med kommunen. Ja. Altså, så det er flere som ser det? Ja. Det blir ikke noe skriftlig henvisninger her. For at kommunen har ikke sett det nok til heller. Nei. Så, ja. Ja. Så kommer vi til informasjonsmøter. Vi prøver å reise rundt og snakke om rop og roppasienter i forskjellige steder. Vi prøver å ha jevnlig kontakt med alle kommunene og med de viktige delene av spesialisthelsetjenesten. Og da kommer bare et informasjonsmøte, dialogmøte, ja, snakke om oss selv, vise ansiktene, si at vi er her. Det er jo alltid mye utskiftende hjelpeapparatet, så det er nyttig å gjøre det. Mm. Sånn, fordi at vi kan tenke det at ja, nå skjønner jo alle hvordan vi i Europa jobber etter å ha jobbet der i 10 år. Men det er omorganiseringer, og det er nye folk inne, så vi må hele tiden passe på det. Og så tar vi også en anledning til å minne folk om at det finnes ropretningslinjer. Ja. Det er også en sånn ting som forsvinner i glemmeboken. Det forsvinner i alle de andre retningslinjene. Mm. Så det er å minne folk på at de finnes der, og at det er mulig tilbud. Mm. Ja. Og selvfølgelig at folk skal skjønne hva vi holder på med. Er det en fast struktur på disse møtene? Er det sånn at dere gjør det en gang i halvår, eller en gang i år, eller en gang i måneden? Eller? Nei, vi prøver i hvert fall å få det til en gang i året. Men som jeg skriver koronaen, så røyk det litt. Ja. Men vi prøver også hvis noen ønsker faste samarbeidsmøter med oss. Så det har vi med noen kommuner, og med LAR for eksempel. Da er det en gang i halvår. Og oftere med noen. Ja. Av og til så lager vi felles undervisningsopplegg sammen. Så alle sånne ting for å ha den møtearena. Litt uavhengig av akkurat den enkelte bruker. Ja. Og så inviterer vi en andre til å komme og fortelle om seg selv. Det vil være noen som vi hadde for eksempel tannlegetjenesten inne her for noen måneder siden. De som driver med hepatitt på sykehuset, akuttmottak på sykehuset, barnevernet. Vi prøver å få de til å komme inn til oss og fortelle at vi har en diskusjon om hvordan dette er i forhold til ROP-pasienter. Ja. Inviterer dere da kollegen i kommunen på disse dagene? Mm. Ja, det gjør vi ikke på de dagene. Nei, den er sånn internt for oss da. Vi møter det. Ja, så har vi laget et ROP-nettverk. Det er Facebook-sider der alle som jobber med utgangspunktet var der, og jeg tenkte at det var fint å ha et forum
for alle i Vestfold som har noe med ROP-pasienter å gjøre. For vi innser at det er mye større enn bare akkurat oss i ROP og akkurat våre nærmeste samarbeidspartnere. Det er ganske mange som blir involvert. Mm. Så da laget vi de sidene der, og så det kommer til noen utenfra etter hvert da. Men det er sånn cirka 500 medlemmer der. Og det er først og fremst å legge ut ting som er aktuelt. Ja. Og i den forbindelsen så har vi laget noe som heter ROP-nettverk. Og det er det at vi prøver å få det til, en gang i halvår i hvert fall, og ha det som vi kaller for lønningstea. Man kan drikke andre ting enn tea hvis man vil. Og da inviterer vi alle i fylket og sier på et utsted på en fredag. Kom ut der og bli så lenge du vil. Møte de kollegaene som du vanligvis bare møter på møter, og møte i litt mer uformelle settinger. Ja, hva er liksom tanken bak det? Det er liksom det samme, det at det er hyggelig å bli kjent, og at man har en sånn støtte, og hvis noen... Det er jo veldig ofte sånn at du sitter og snakker med noen på telefonen, så møter du dem aldri, men du har møtt dem masse på telefonen. Mm. Det er fint å se hvordan folk ser ut live da. Ja. Det er også veldig fint å få folk fra TSB og sammen med folk fra psykiatrien, eller psykisk helsevern da, for det er ikke alltid at de kjenner hverandre så godt. Men faktum er at alle jobber rundt den samme gruppen. Også. Skjer det noe, en endring i samarbeidet som i, når man har møttes uformelt? Har du noe erfaring med det? Jeg kan vel ikke si det. Jeg kan si... Jeg vet først og fremst om at folk har... Jeg tror jo at de gjør det da. At når folk kjenner hverandre og har møtt hverandre som privat, er det mye lettere å ta den der og... Jeg har ikke noe data på det. Nei, men jeg vet jo med meg selv at det er mulig etter å ringe noen jeg kjenner. Ja, noen kjenner ansiktet på, som du vet det. Og så er det en rimelig person, ikke en monster. Som, ja, ikke sant. Sånn. Ja. Det er liksom, det er som i tankegang. Ja. Ja. Så det er forskjellige steg da, bare for å... Vi er i samme båt. Mm. Vi holder på med det samme. Vi kan respektere hverandre, og vi kan samarbeide. Mm. Det er jo tanken bak det meste her. Gode tanker, synes jeg. Mm. Videre? Ja, da nærmer vi oss del 3, tenker jeg. Nå er vi på del 3, dette med samhandling internt, altså samhandling i innad i teamet. Mm. I ROP-teamet. I ROP-teamet. Ja, vi kan jo si det da, at ROP-teamet vårt, det består av 8 personer. 9 personer med leder. Vi er 3 psykologspesialister, 3 sykepleiere, en vernepleier og en sosionom. Og vi er jo hverandres viktige støtte. Mm. Og det blir vel på samme måte med oss som det blir med fagteam. At det å få den der kommunikasjonen sammenlignet til å fungere internt, de små og store tingene, er kjempeviktig. Mm. Ja. Men jeg tenker det er en del ting som man kan tenke på når det gjelder sammenlignet internt. Også. Jeg tror at den viktigste verdien, sier at det begynner en ny person hos oss, eller vi som har vært der før også, det er det at vi føler trygghet. Mm. At vi føler at her er det trygt å si akkurat hva man vil. Altså, den vil bli møtt og sånne ting. Jeg tror hvis man ikke er trygg og litt nervøs og ikke føler seg flink nok eller dette får ikke til og sånn, at man begynner å bli defensiv. Mm. Da gjør man ikke en like god jobb. Og da klarer man heller ikke å samarbeide like godt med de andre. Det blir vanskelig å ta imot ting når du sitter først og fremst redd og usikker på at du ikke kan det du kan. Ja. Så da er det hele teamet sin oppgave å tilføre hverandre trygghet. Ingen som kan alt, men man kan godt være litt på tilbudssiden i forhold til hverandre. Og verdien av å kunne hjelpe hverandre å stå fast. Ikke at man, fint å spørre, det skal man gjøre, men det går jo an å se litt. Nå ser det ut som den personen står fast. Jeg tror jeg stikker bort og prøver å hjelpe ham. Spørre om den vi kan hjelpe ham. Jens er det de små tingene som er kjempeviktige. Men trygghet som verdi, den er ekstremt viktig i sånne ting. Og den klarer dere å bevare. Det er jo en voldsom sånn raushet i det da, tenker jeg, når jeg hører du
beskrive, og så vet jeg jo når liksom hverdagen blir travel, og man løper hit og dit, og man blir liksom opptatt av å klare sine ting, og så skal man da liksom i tillegg ha den holdningen at man skal kunne tilby hjelp til kolleger. Og ja, erfaringen er jo det at man får jo veldig, man får jo hjelp selv også. Ja, ikke sant? Mm. Så what comes around goes around, tror jeg, er viktig der. Men det er også viktig å sette nok tid til det. Så vi har jo morgenmøter hver eneste morgen, som varer minst en time. Ja. Men den er vi enige om er absolutt nødvendig for at vi skal klare dette her. Mm. Så det er mye tid der. Mm. Hva gjør du på et sånt morgenmøte? Da snakker vi om praktiske ting, eller noen praktiske beskjeder. Vi fordeler biler. Ja. Ikke minst. Ikke minst, veldig viktig. Ja, vi snakker om nye saker som har kommet. Vi diskuterer hvordan det går med de. Vi snakker om hva vi skal gjøre i dag da. Altså, hvis noen har, trenger ikke fortelle alt man skal gjøre i dag, men skal man gjøre noe gøy eller spennende eller utfordrende, så forteller man det. Og så er det det som er hovedtyngden, det blir runden fra gårsdagen. Hva gjorde vi i går? Ja. Hvor var man vært igjen? For litt det samme. Ingen tvang at man skal si noe, men de fleste ønsker å fortelle hva de gjorde. Stort og smått. Mm. Og i det så ligger det også en mulighet til å få ut litt frustrasjoner. Hvis man for eksempel er veldig frustrert på en samarbeidspartner, så er det sted å ta det. Mm. Sånn at når man går ut derfra, så er man ferdig med det og er ute og er hyggelig igjen. Ja. Men også vanskelig situasjon man har stått i. Hvordan løser det? Litt sånn behandlings. Så alle de tingene der. Men så legger jeg merke til at i teamet der så er folk veldig forskjellige hvor mye de ønsker å dele. Noen ønsker å dele kjempe mye, og andre ikke så mye. Poenget er at det må være greit, for at vi er alle forskjellige. Å bruke det møtet sånn at det passer for alle sammen. Men det må ikke være sånn at alt skal være likt. Noen er flinkere og minner på at de må huske å rydde ut av kjøkkenet. Andre ikke så mye. Moren jobber ikke her, liksom. Ja, men det er jo en viktig rolle. Ja. Så det er liksom å respektere alle de rollene og alle de tingene vi gjør, da. Og tenke at vi er et team. Da. Ja, og dette møtet skal alle være på. Ja. Ja. Så det er klart vi får ikke alltid det til, men hvis vi får det til, altså alle kan ikke være på alle møter, for det skjer og andre ting. Men det er jevnt over tid, hvis man alle klarer å være der 3-4 ganger i uken, men så blir det bra til slutt, altså. Så vet du forum der. Ja. I tillegg så har vi masse uformelle samtaler når vi har tid rundt omkring. Vi kommer inn etter hvert ut og sånne ting. Ja. Debriefing er jo veldig viktig når vi står i sånne saker. Så kan det av og til være godt av å kunne bare få lastet av seg litt. Mm. Det hender jeg sitter i bil, og så ringer det noen og sier at jeg må bare snakke om akkurat dette nå. Det er jo fint. Jeg har ikke noe annet å gjøre i bilen nå. Så det er fint å snakke telefonen i bil. Mm. Da har dere samme holdning som dere har til kollegene i kommunen, at dere er tilgjengelige og tar telefonen raskt. Ja. Kolleger. Mm. Jeg tror det er de viktigste verdiene man kan ha, som er tilgjengelige for hverandre hele veien. Og så er det som du sier av og til, hvis ja, det kan være litt stressende mye å gjøre, men jeg tror det lønner seg likevel. Jeg har ikke noe bedre svar på det. Nei. Ja. Så ligger det jo litt i at vi, en av grunnen til det at vi klarer det, er jo det at vi deler jo det samme målet, den prosjektet, visjonen, sant, om at vi skal være, vår jobb er å være ro-pasienten sin, behandlere og representanter innover systemet og sånne ting. Vi er alle enige om det at det er veldig viktig, som gjør at vi kan få en sånn felles hensikt, identitet og eller, det er jobben vår. Siden vi jobber med ting som går over så lang tid, så kan vi ikke vente alltid for superresultater hele tiden. Så det gjelder det. Men det gjelder å være det at hvis ikke vi hadde vært der, så hadde ingen vært der. Det blir en veldig viktig del av identiteten. Ja. Det der er liksom å si at det som jeg av og til sier, for det at hvis vi ikke føler oss flinke nok og sånne ting, så kan jeg si sånn at ja, det finnes sikkert noen eksperter i USA
vi ikke er akkurat nå, så hva gjør vi med det? Ja. Men vi fokuserer det, og det hjelper ikke hvor flinke alle andre er. Det er vi som sitter av denne jobben, og vi kan ikke gjøre noe annet enn å gjøre det beste. Det er liksom tanken bak det. Mm. Ja. Så de to tingene der, trygghet og hensikt i det vi holder på med, en del av den, det er på en måte basicen for å få til samhandling. Jeg kjenner jeg får lave skuldre liksom bare av å høre, høre om det. Ja. Ja. Veldig, veldig gode holdninger. Ja. Ja. Men det er også en sånn, hvis vi går til den neste der, så er det jo det at vi prøver å få en felles ansvarsfølelse. Den vi skal deles av oss alle. Så hvis vi går på faren mange steder når du jobber i spesialisthelsetjenesten, det er det at du blir veldig redd for å gjøre feil. Så jeg går på den nummer to da, prosedyrestyrt til relasjonsstyrt. Mm. Så tror jeg av det så får man litt høye skuldre. Det er så mange krav, det er så mye dokumentasjonskrav, du skal vurdere det ene og det andre. Og hvis det er for mange prosedyrer, så kommer man lett inn i at du kan gjøre noe riktig, eller du kan gjøre noe feil. Mm. Og den tror jeg er farlig. Når man kommer inn i den der at man blir så redd for å gjøre feil. Mm. Rett og slett. Og da er det igjen, for å motvirke det, så skal man ikke sitte alene med noe. Hvis man er sammen, så er det i hvert fall vi som gjør feil. Mm. Men så gjør vi så godt vi kan, og hvis vi er enige om det, så motvirkes litt av denne. Ja. Ja. Og så blir det jo et lederansvar også, tenker jeg, å kommunisere det på best mulig måte. Det er alltid et lederansvar, ja. Det, jeg tror det er viktig for lederen å dempe det er så godt som mulig når man jobber i en så komplisert gruppe. Ja. Sånn, og ikke minst, det er jo så vanskelig å si, ja, hva er problemet her da? Ja, men du kan bare lage en sånn og sånn og sånn plan. Nei, du kan ikke det. Nei. Det fungerer ikke sånn. Og litt tilbake igjen til det. Det er massivt med problemer. Ja. Sånn, det er ikke bare på ett område. Du må på en måte vekte liksom, hva er det du jobber med nå, og hvordan du gjør det. Og det er ikke noe sånn standardsvar på det. Nei. Og jeg tror at vi som personer også har våre styrker og svakheter, så det er veldig viktig å få brukt styrkene sine. Sant? Hvis man er, ja, hvis man, vi har noen, så bare for å ta et eksempel, vi har noen i teamet som elsker å fiske. Jeg er ikke noe spesielt glad i fiske, men da er det jo veldig fint å ha de og ta med pasientene på fisketur. Og for et eksempel styrker. Noen er flinkere til å stå i akutte kriser, noen er flinkere på møter, hvordan kan vi utfylle hverandre, sånn at man ikke blir sittende alene og skal være flink til alt. Mm. Det tror jeg er holdningen der. Ja. Ja. Og det ligger litt i det som jeg er litt opptatt av med hierarki også. Da. At man lett kan få sånn, hvem sin stemme er det som betyr mest der, og hvem kan trumfe de andre. Mm. Apropos ledelse også, tenker jeg at hvis det blir veldig sånn styrt at det er der det egentlig avgjørelsen gjøres hele tiden, så kommer man lett over i en sånn da er noen mer viktig enn andre. Mm. Og når man blir mindre viktig enn andre, så blir man på en måte litt mindre ansvarlig også. For det er de der flinkeste der oppe i systemet som egentlig bestemmer og styrer og vet hvordan dette skal gjøres. Mm. Det er psykologspesialisten som til syvende og siste har ansvar. Ja. Ja. Det kan veldig blott bli sånn. Ja. Og det blir jo et problem for meg som psykologspesialist da. For da blir jeg løpende rundt og skal ta det ansvaret hele tiden. Mm. Det er mye deiligere å vite det av en kollega. Dette klarer han helt fint. Ingen problem. Han kan dette være bedre enn meg. Men han kommer til å ringe for å drøfte hvis det er noe. Ja. Sånn. Det er liksom tanken her. Så du er tilgjengelig? Ja, helt tilgjengelig. Mm. Det er den viktigste verdien. Og jeg tenker det er også den måten at jeg får brukt psykologkompetansen min på. For jeg får delt kompetansen min gjennom å være der og tilgjengelig, være i drøftinger. Mm. Så, ja. Ja, for du har sagt noe om at kompetanse er ikke noe man har, men noe man gir. Gir, ja. Ja. Det må jo være det som er interessant for folk. Mm. Hva jeg har bidra med. Ikke hvem jeg er, liksom.
Det er ikke alle som tenker sånn. Nei, men jeg tror det er veldig viktig. Ja, og det kommer litt annet ting, ansvarsfølelse, da må man gjøre ting sammen. Da føles ansvaret mye større. Ja. Og, som jeg har vært inne på før, det gjelder at den som er nærmest pasienten har mest mulig handlingsrom til å kunne løse den situasjonen som oppstår der. Ja, hva mener du med det? Jeg mener med det at av og til så kommer man opp i situasjoner som ikke er beskrevet i noen prosedyrer og sånne ting. Og så alt er ikke prosedyre nedfelt? Det er, det er noen som skulle ønske at det var det. Men og det betyr da at man må bruke sitt eget skjønn, og man må være trygg på at sitt eget skjønn er godt nok. Det betyr at hvis man da kommer tilbake og så, jeg gjorde det sånn og sånn og sånn, så må man først få en støtte på at jeg skjønner godt du gjorde på den måten der. Så får man egentlig diskutere om det var noe annerledes, men da blir man helst, den som gjorde det, tar det opp selv, tenker jeg. Jeg tror det er viktig. Man skal ha kontroll over det man har gjort, og man er ansatt der for det at man er kompetent. Det er utgangspunktet. Ikke det at man skal prøve å finne feil på det andre gjør. Da tør kanskje folk å gjøre mer også, vil jeg tro. Ja, de gjør det. Og jeg tror det blir bedre. Ja. Jo, nei, det er... Kanskje kan vi gå videre til neste plansje? Ja, for der kommer litt inn i det som vi snakket om. Ja, jeg har egentlig sagt alt det der da. Men jeg tror det som er viktig for meg som psykologspesialist, når jeg begynte her, så var jeg eneste psykologspesialist, og så var vi 6 andre fagpersoner da. Det er alltid et press som når man er psykologspesialist, at man skal ha ansvar for alle suicidalvurderinger, for alle voldsrisikovurderinger, man skal skrive under på alle behandlingsplaner, og så videre og så videre. Epikriser, alt mulig skal ligge egentlig der. Hvis jeg hadde gått inn og begynt å jobbe sånn, så hadde jeg ikke fått gjort annet enn å løpe rundt og være med på sånne vurderinger. Det ville også ha gjort det at jeg hadde sittet der og bestemt og styrt alt, for jeg visste jo best. Det også bare slappe av og satse på at folk tar et ansvar når de får et ansvar. Jeg hadde et sånt eksempel her i begynnelsen, hvor jeg da sa at dere må ut og så må dere gjøre deres ting. Hvis det kommer noe kritikk, så tar jeg skylden for det, for det er mitt ansvar. Så en av de som jeg snakket med dem som sa til, akkurat når du sa det, da følte jeg at jeg fikk ansvar. Ja, ja, ikke sant? Ja, men jeg tror det er litt sånn det. Jeg følte at jeg er ansvarlig. Ja, jeg kommer ikke til å løpe etter og passe på at jeg har gjort på den og den og den måten. Men hun hadde ikke lyst til at jeg skulle få skylde denne her. Nei, det er ikke sant. Så, ja. Så ja. Og det har du fortsatt med? Det har jeg fortsatt med. Og det har funket veldig bra, og vi har ikke hatt noen store kriser over ting som ikke har blitt godt nok gjort. Nei, ikke sant. Det har ikke skjedd. Så, ja. Ja, så da har vi sagt litt om det med rollefordeling, eller en hierarki. Ja. Så da... Det var ikke noe mer å tilføre. Tilføye. Nei, ikke akkurat nå, tror jeg. Nei. Ja. Litt sånn sliten voksen dame. Jeg er en sliten voksen dame. I spenne mellom journalføring og avtaleboka sin, ser det ut som. Ja, så er hun egentlig ingen av stedene. Nei. Sitter og drømmer om et annet sted, kanskje. Jeg tror jo det er veldig mye av...
basisen da, i Europa Vestfold er bygget på den tanken her. Stå aldri alene. Nei. Det er da man blir utbrent. Jeg mener jeg kjenner mange flinke folk som plutselig blir utbrent og kanskje til og med sykemeldt og finner seg en annen jobb. Mm. Og jeg tror en stor del av det for mange var det at de ble fortvilet. De sto alene med en pasient som hadde masse forskjellige trøbbel og følte at de ikke fikk nok hjelp fra omgivelsene. Mm. Det var ingen som strakk ut hånden og sa, nei, det passer ikke inn her, det passer ikke inn her. Og dette er veldig engasjerte folk som veldig ønsker å gjøre en god jobb, og som må i tillegg være flinke. Mm. Men vi snakker om den problemstillingen som vi gjør her. Ingen klarer det alene. Jeg garanterer. Og det er jo mange måter der, sant? Du kan bli litt sånn defensiv, du trenger ikke nødvendigvis fullstendig utbrent, men du begynner å begrense deg, og dette her orker jeg ikke gå inn i. Og så begynner man å være litt så defensiv operasjon. Det nytter ikke. Det nytter ikke, sant? Jeg har noen journaler jeg må skrive. Altså, du mister det engasjementet der. Mm. Fordi at du har stått for mye alene. Mm. Men de fleste av oss som vi utdanner oss, er jo fordi de ønsker å gjøre en god jobb. Ja. Sant? Hvis du da sitter og blir desillusjonert, og... så ikke det er noe særlig kjekt da. Så... jeg tror det er den eneste måten med det som er opppasienter at aldri står alene. Det eneste er det bra med fakteam og sånne ting. Men jeg tror det går an å være alene i et fakteam også. Og føle det at man ikke får nok hjelp fra andre og sånne ting. Kommer man på fakteam. Ja, for det er litt som du sa når vi snakket om det tidligere, at man kan godt ta en god struktur, men det trenger ikke å bety at det fungerer. Nei. Nei. Så det er de små tingene der som er i veien. Men også det er litt de store tingene. At vi sier, ja, vi skal være med og ta et tak sammen. Mm. Det tror jeg jo om man skal tenke sånn, med en ny pasient, hvis man skal begynne med IDDT. Det kan bli noen tøffe tak. Mm. Det kan veldig godt hende at det er verdt det. Men man er nødt til å stå i det. Og da må man være flere. Hvis man er alene, ingen sjans. Om ikke annet så ryker når du skal på sommerferie. Og sommerferie må du ha. Ja. Så... ja. Så starte opp med IDDT-manualen alene og skulle liksom begynne, det sier du at det trenger du ikke å starte med en gang. Det må være flere. Ja. Ja, et team. Ja, ja. For det er så mange ting som skjer samtidig. Og det må på en måte være et team som kan håndtere alt det som skjer samtidig også. Mm. Hvis du blir sittende og skal håndtere alt det sammen med IDDT, da skal jeg love at IDDT taper. Ja. Det taper i forhold til det at man ikke har noe bolig. Nei. Sånne ting. Så da er vi tilbake i skyve, ja. Skyvelandskapet. Ja. Ja. Så man trenger det der basicen på plass da. Og da må vi gjøre folk til å gjøre det. Ja. Mm. Ja. Og vi vet jo kanskje begge to som har jobbet mye klinisk da, at det med samarbeid og det å jobbe med andre gir jo energi. Ja. Ja. Det er veldig enig i det. Det er det som gjør at det blir gøy. Ikke sant? Ja. Og det er veldig gøy å dele både seire og nederlag, små og store. Er du ferdig, eller? Ja, jeg har sagt litt om samarbeid nå. Ja. Det står splitting her, da. Jeg vet ikke om du vil si noe om det. Ja, splitting kan jo... og det her har jeg tatt det mer i den der populære måten vi bruker det på i hjelpeapparatet. Splitting er egentlig et veldig komplisert begrep som kommer fra psykodynamisk behandling. Ja, men vi sier sånn splitt og hersk. Ja. Ja. Betyr det egentlig det at når hjelper rundt begynner å krangle, for å si det veldig kort. Mm. Og da blir det ofte pasienten som får skylden for det. Mm. Men jeg tror man ofte kan se at det kan ikke være pasienten og skylden for det. For det er de samme folkene som er til venstre krangler hver gang, og de mener stort sett det samme hver gang. Ja. Så, du må være mer konfronterende, eller du putter under armene på pasienten, eller du gjør sånn, og du gjør sånn. Ja. Ja. Det er også sånn som så det står der. Du får det litt når du... vi skal ikke være alene sånn. Nei. Og det er igjen alt det jeg har sagt, det der å møte folk og være sammen med folk, når du tenker på andre behandlere, det motvirker splitting. Det motvirker også at pasienten sier at den og den ruskonsulenten gjør aldri noen ting. Det kan jo ikke gjøre rett i det. Men hvis jeg da kjenner den ruskonsulenten, og vet ansiktet og har møtt den,
så er det ikke så mye å gå på. Nei. Nei. Da tenker jeg at det kan ha en mulig stemme. Det er ikke sånn jeg kjenner henne. Ja. Hvis jeg ikke hadde kjent henne, så hadde jeg at ja, men sikkert. Har sikkert et poeng. Folk er jo ganske håpløse, og er enige med pasienten i det, og så har de det gående. For splitting er jo en forsvarsmekanisme, ikke sant? Som man bruker for å håndtere, ja. Håndtere livet. Ja. Ja. Det. Så det kan jo være et symptom på også at tjenesten ikke helt klarer å samarbeide godt nok. Ja. Mm. Det ser jeg det. Ja. Mm. Takk for oss. Takk til deg. Takk til deg. Ja. Takk til oss.